Takk, president. Ja, representant Sandtrøen vil også ha Eskeland over på dårligere veier enn det som vi ser for oss. Han ønsker at undertegnet skal kjøre på 2- og 3-feltsvei. Så kan jeg bare si da at grunnen til at vi er så skeptiske til det, er at trafikksikkerheten på 2- og 3-feltsveier er mye dårligere enn på en 4-feltsvei. Og da er grunnen for at vi er svært skeptiske til 2- og 3-feltsveier. Heller smal 4-feltsvei hvis du skal ha meg over på en lavere standard enn en god motorvei. Og så er det helt rett som ble sagt her. Fylkesveiene, der prioriterte vi mye i forrige periode. Og jeg håper, når det nå likevel tar litt tid å bygge disse veiene her, at statsråd Nygård får lov å få gleden av å klippe en del snore som vår regjering har satt i gang prosjekt for.